Guiden vår, Lasha, vekket oss tidlig neste morgen. Vår plan i Svaneti hadde vært å gå rundt i fjellet på egen hånd, men det ble ganske fort klart at dette ville være svært farlig for oss. Fjellet var store og ugjestmilde, og det fantes ikke noe kart for sivil bruk over området. Dermed var vi helt nødt til å leie guide. Og vår guide heter Lasha, og han viste seg å være en fantastisk mann. Han viste oss flere forskjellige turforslag, og vi endte opp med å velge en tur som gikk til noe som bare ble kalt Sjøene. Sjøene var 2 innsjøer som lå på ca. 3000 meters høyde. Vi hadde altså en del bakker vi måtte gå i, og det var bare å kaste i seg litt mat og komme seg av gårde. Det var lett regn og tunge skyer når vi drog fra gården som vi bodde på, men sola brøt skylaget og vi håpte på klarvær. Fjellet vi skulle opp på lå på andre siden av byen med stia, så jeg brukte anledningen til å filme litt i bysentrum. Lasha var en pliktoppfyllende guide, og han fortalte oss velvillig om alt vi så mens vi gikk gjennom byen. Selvfølgelig snakket om de praktfulle familietårner som er overalt i Svaneti. Han forklarte oss dessuten de lokale legendene som var knyttet til værfenomen, fjell og religion, og pekte dessuten ut husene til lokalkjendiser, sånn som byens gamle lege. Det tok ikke lang tid før vi var kommet til stien som vi skulle gå på opp til fjellet. So the road all the way up is marked with this? Maybe. Maybe. Oh, I don't read the marked roads. No map. I know it. Holmes var ved en eller annen grunn ikke helt i slaget denne dagen, og han sakket veldig akterut. Men vi hadde det ikke så veldig travelt, så med rolig tempo så kom vi oss opp allikevel. He's coming. How do you think? You need some little cha-cha for doping? Not yet. Okay. But you must have. Været begynte etter hvert å bli utrolig dårlig. Det regnet og det ble veldig kaldt. Både Holmes og meg frøs en del. Hva er verden som ser her? Tåka letta når vi kom opp på det første høydedraget, men det regnet fortsatt og det var veldig kaldt. We are now nearby 2,300 meters. Vi frøys, og Lasha sa vi skulle søke tilflukt i en av de gamle setrene som var her oppe for å varme oss litt. Det viste seg at alle setrene var låst, så vi ble nødt til å søke tilflukt under et halvtak for kyr og sauer som sto ved den ene setra. Å få på seg noe tørre klær og få varmen i seg hjalp voldsomt på humøret. Er ikke holmium et radioaktivt stoff? Der var det mye tåfis. Helvete skoen. Så fort vi hadde fått varmen i oss, så drog Lasha fram det lokale brennevinet Chacha og ville skåle med oss. Og skåle i Georgia er ingen spøk. Det skal være minst 5 skåler. The first is for God, the second is for archangels, for Michael and Gabriel, and the third is for Saint George. Now we are drinking the fourth. This is for memory dead people who died, who are not now with us. This is fifth toast. So. Ja, det ble mye skåling. 1 liter på 1 time. Det begynte å holde på slutten. No, if you want to taste if this is good. Yes. Yeah. Ja. 2 timer senere så viser det seg at det klarner litt opp. Så Lasha og meg gikk videre, mens Holmes ble nede i fjøset for å hvile seg og prøve å bli litt i bedre form. Lasha har vært veldig ivrig på å komme seg videre. Det er kanskje naivt å tro at det er på grunn av at han har så forferdelig lyst til å se de sjøene. Jeg tror han er litt skeptisk til om han kommer til å få alle pengene sine hvis han ikke drar oss helt opp dit. So this look like the Georgian map. And I can show them down in the Mestia, the Georgian map. And you can see and check. Resten av veien opp til sjøene gikk egentlig veldig fort, og snart var vi oppe ved det. Sjøen i seg selv var kanskje ikke så mye å se, men det var veldig flott utsikt derfra. De fjellene ser helt til bakgrunnen her.
er altså der går den russiske grensa. Her oppe var det også noen merkelige steinformasjoner, og Lasha mente det hadde vært noen bygninger her oppe før. Some people say that it was for that people who was ill. No? Okay, yeah, had the plague and Yes, stuff they like that. came here and they lived here. Being for cattle. Det var rett og slett en slags karantene, altså, så så ut som han var mange tusen år gammel. Going into it. Have there been any archaeologists up here? No. No? We need to make for your friends some like towers on that place. Would you like? What? What did you say? Let's build some like stone with stones for our friend. Oh yes! Siden Jon Erlend ikke kunne komme hit, så har vi bygd et tårn til han. Det er dette her. Det er da tradisjonen her. At hvis en venn ikke kan komme, så bygger en et lite tårn til vedkommende. Sånn at tårnet kan kikke på utsikter foran. Ja, nå viser det seg at jeg har gjort en arkeologisk oppdagelse der. Dette er jo bare en personlig teori da, men akkurat den der gravhaugen der ligner veldig på en gravhaug, synes jeg da. Det var i det hele tatt mye spennende å se på her oppe, og mye jeg lurte på. Men Lasha visste ikke så mye om det. Ingen visste egentlig så mye om det, viste det seg senere. Det begynte å bli sent, så vi måtte bare begynne å gå nedover, uten at jeg ble så mye klokere. Det tok ikke lang tid før vi var nede igjen ved seteret, hvor Holms hadde oppholdt seg hele tiden. Holms hadde kost seg voldsomt, han hadde solt seg på taket, han hadde spist, han hadde hvilt seg, han hadde fått varmen i seg, og han var i veldig god form når vi kom ned igjen. Nå begynte sola å skinne også, og det ble egentlig både varmt og nydelig. Vi fikk en veldig fin tur ned igjen. Her oppe var det veldig mye gule blomster, så jeg lurte fælt på hva det var for noe. Det går en rosehage. Eller hva det er for noe. Det var helt fantastisk. Ok. Så disse her er dritgiftige. Filmer du det? Yep. Ja, disse her er dritgiftige. Du må på sykehuset hvis du spiser mye av det, men hvis du spiser bare noen få, så kan du føle deg full. Hvis du spiser mange, så får du vondt i magen. Det smaker som honning. This here. And from here you can... Yes. And from here. Det smakte veldig søtt, faktisk. Hey. Careful with your health now. But I already taken one, and you say maximum 3. Yeah. Don't eat it. I got some stuff in me. He's crazy. I think so. I'm not. Jeg ble kanskje ikke direkte full av blomstene, men litt slapp ble jeg. Why are you so slow? Ja. Der skal vi gå. På veien ned begynte det å regne igjen, og vi fikk det veldig travelt med å komme oss ned. Vel nede så oppsummerte vi turen, og Lasha lurte på hvordan vi hadde hatt det. Vi hadde egentlig hatt det veldig bra, så det ble avtalt at vi skulle på ny tur neste dag.